tema for i dag, det egentlig at jeg snakker om funksjoner og mengdelære. Jeg skal fokusere på funksjoner, for det så viktig. Funksjoner går igjen i hele kurset fra nå av. Alt egentlig mulig å si via funksjoner. Vi har allerede sett mange funksjoner uten at vi har kalt det funksjoner. Men vi skal definere hva funksjoner ordentlig presist, og jobbe med funksjoner systematisk på samme måte som vi har jobbet med mengder, formler og relasjoner. For så vidt også bevis. Men nå det en egen type greie som vi kaller funksjoner. Så det tema for nå denne timen. Så la meg kort fortalt si hva dette kapitlet handler om, og repetere dette. Fordi vi vet allerede nå hva en relasjon En relasjon bare en mengde med tupler. Og vi skriver det på en bestemt måte. Vi skriver mengde parentes, og så skriver vi alle tuplene inni som den relasjonen består av. Alle funksjoner også relasjoner. Det bare en spesiell type relasjon. Så hvis du har en relasjon, så kan det godt hende at det faktisk en funksjon. Og så det et par ting som kjennetegner en funksjon som dere skal vite. Og så det noen navn og ord som dere må kunne. Og de skal jeg snakke om og repetere veldig raskt nå. I bunn og grunn så måten vi tenker på en funksjon, det at hvis du har noe som kommer inn, og det kaller vi gjerne input, det kaller vi for argument. Det mange forskjellige navn på det. Så må vi ha noe som kommer ut, og det kaller vi ofte for verdi. Argumentet kommer inn, og så kommer verdien ut. Så får du et argument inn, så kommer det en verdi ut, argument inn og en verdi ut. Og vi kan jo se at dette her en mengde med tre tupler. Det tupler A5, B1 og C4. Og D1 og E4, for eksempel. Vi kan godt bruke 4 om igjen. F5, det også helt greit. G1. Og dette altså bare en mengde med tupler på denne formen her. Det det viktige. De tuplene kan bestå av hva som helst. Så hvis vi sier hvis en input, så sier vi ok, eller x ut. Det helt ok. Da dette en funksjon, som vi sier, fra tal til kanskje dette variabler. Men hva svaret for 2? Nei, det tallet 2. Oi, oi, oi. Så da går det en funksjon fra tal til eller siffer til noe annet. Hva med 3? Nei, da får du en kaffekopp. Det minner meg om at jeg ikke drukket kaffen i dag. 4B, 5, og så la oss si det for alle tegnene. Men her det noe galt. Nå har jeg skrevet noe som en funksjon ikke skal gjøre. Og det det som det viktige med en funksjon. Ser du hva som feil? Det står 1 helt til venstre. Så verdien for 1 x. Men så står det 1 helt til høyre, og verdien til 1 for alle. Og det ikke lov. Og det den ene tingen som ikke greit for funksjoner. Da vi tilbake på relasjoner. Så dette en relasjon, ikke noe problem. En relatert til x, og en relatert til for alle symbolet, men det altså ikke en funksjon. Hvis du kommer en ting inn, så skal du ha nøyaktig en ting ut. Og det det viktige med funksjoner. Og når jeg sier nøyaktig en ting ut, så betyr det faktisk to ting. Det betyr at det skal komme noe ut. Så hvis du får spørsmål om noe, så skal det komme et svar. Og det skal komme nøyaktig et svar. Så det at du alltid får svar, og det at det faktisk bare det svaret, det de to viktige tingene med funksjoner. Altså sånn som dette her ville vært ok, men med eneren så går det altså ikke. Men vi kan representere det som en mengde med tupler, og det helt ok. Vi tenker på funksjoner som maskiner på en måte. Det kommer noe inn, og så kommer det noe ut. Ofte så skriver vi sånn at x kommer inn, og så kommer f av x ut, hvor f da navnet på funksjonen. Ofte så skriver vi sånn at x kommer inn, og så kommer f av x ut, hvor f da navnet på funksjonen. Og f-en i dette tilfellet refererer bare til en mengde tupler. Så dette en fancy skrivemåte bare, for at x, fx et tuppel i den f-en. Men dette altså en vanlig skrivemåte. Så la oss gå gjennom det. Altså, dere har jo programmert funksjoner sikkert alle sammen på en eller annen måte. En liten funksjon som tar et tall inn, og som dobler tallet, og så returnerer det tallet. Det en funksjon. Men det bare en funksjon i matematisk forstand hvis den svarer på alle spørsmål, på alt som kommer inn, og den svarer nøyaktig en ting. Så hvis du kommer tallet 2 inn, så kan det ikke både komme 1 ut og 2 ut, for eksempel. Så hva funksjoner? Her den formelle definisjonen av en funksjon. En funksjon fra A til B med symboler F kolon A pil B en binær relasjon, en binær relasjon, F fra A til B, slik at for enhver x som element i A, det nøyaktig ett element y i B, slik at tuplet x, y et element i F. Der det mye informasjon. For det første så det en pil der, og det den samme pilen som vi bruker i utsagnslogikk, men her brukt på en annen måte. Så det symbolet brukes fra nå av på disse to forskjellige måtene. Hvorfor det? Nei, det fordi man gjør det ofte i matematikk. Man bruker den pilen for å angi hva en funksjon går fra, og hva funksjonen går til. Nå
Når du har valgt A, og når du sier at du har en funksjon fra A, så må du finne en verdi for alle A. Da det ikke noe sånn at du kan ikke si vet ikke for en av et eller annet element I A. Hva mer? Vi vet hva en binær relasjon fra A til B Det en delmengde av kryssproduktet mellom A og B. Og kryssproduktet mellom A og B bare mengden av absolutt alle tupler du kan ha. Så det en delmengde av mengden av alle tupler du kan ha som har en bestemt egenskap. Så lenge den egenskapen oppfylt, så det en funksjon. Og den egenskapen at uansett hva du velger, så skal det finnes nøyaktig et element I den andre mengden, slik at det et tuppel I F. Så lager jeg meg en A, og det 1 og 2, og så lager jeg meg en B, det A, B og C. Bare for å varme opp bittelitt rannet. Nå vet jo vi at A krysset med B, det mengden av absolutt alle tupler vi kan lage. Så for eksempel 1, A, og da må vi ha med 1, B, og vi må ha med 1, C, og så må vi ha med alle som begynner med 2. Og da det greit å være systematisk og faktisk skrive det opp I sånn alfabetisk rekkefølge. Det kalles ofte leksikografisk ordning eller leksikografisk rekkefølge, men dette her alle. Og nå lager jeg meg en F, og den F-en skal være en delmengde av A kryss B. Og nå skal jeg bare for ordens skyld streke under de to jeg skal ha med. Jeg skal ha med de to der. Så det en delmengde, 1, A og 2, B. Det en funksjon. Hvorfor det det? Fordi for hvert element I A, som de to tallene, så finnes det et element I B, som de tre bokstavene, slik at disse tuplene med I F. For 1 så har jeg valgt A, for 2 så har jeg valgt B. Trenger jeg flere elementer? Nei. Kan jeg ha flere elementer? Nei. Antall elementer må være 2, fordi A har størrelse 2. Jeg må for hvert element velge meg noe. Tenk på dette igjen. Metaforisk som en boks eller en maskin, du putter et av tallene opp I, skal du få en av bokstavene ut. Og nå har vi valgt en spesifikk funksjon F, sånn at hvis 1 går inn I maskinen, så kommer A ut, og hvis 2 kommer inn I maskinen, så kommer B ut. Vi kan lage en annen funksjon G, sånn at hvis 1 går inn I maskinen, så kommer C ut. Hvis 2 går inn I maskinen, så kommer også C ut. Det helt ok. Og nå det forskjellige måter å visualisere og skrive dette på. For eksempel, så liker jeg å tegne. Og jeg liker å tegne denne funksjonen sånn her, hvor jeg skriver opp på venstre side det som elementene går fra. Det kalles for øvrig for definisjonsområdet. Og på høyre side så skriver jeg det funksjonene går til, og det kalles for verdiområdet til funksjonen. Og så tegner jeg inn, jeg skriver navnet på disse. Dette 1, 2 og A, B og C. 1 og 2 og A, B og C. Og så tegner jeg inn piler på samme måte som vi gjorde med relasjoner, for hva som relatert til hva. Så her blir jo 1 sendt til C, og 2 sendt til C. Og den og sendt til en metaforisk språkbruk. Det ikke noe bokstavlig. Jeg sender det ikke I posten, eller sender det ikke av sted. Men det en metafor som dere kommer til å høre om igjen og om igjen og om igjen. Vi sender X til F av X. Vi mapper X til F av X. Og nå har dere jo da den neste måten å si det på, som jeg allerede nå sa, det at I stedet for å skrive det sånn, eller skrive det sånn, så kan vi skrive det sånn her. F av 1 lik A. F av 2 lik B. Her vil vi skrive G av 1 lik A, og G av 2 lik C. Fordi hvis jeg kun hadde gitt dere dette, og så hadde jeg sagt at definisjonsområdet, og så hadde jeg sagt C, G av 1 lik C, hvis jeg bare hadde gitt dere dette, takk, det skal være riktig, sånn. Hvis jeg bare hadde gitt dere dette, så hadde det vært en fullstendig spesifikasjon av funksjonen, gitt at dere vet definisjonsområdet. Så hvis dere vet definisjonsområdet, så dette her en fullstendig karakterisering av funksjonene. Hvis dere ikke vet hva definisjonsområdet så vet dere ikke om noe mangler. Kanskje jeg ikke har gitt verdien til 3 da. Så hvis definisjonsområdet til funksjonen naturlige tall, så jo ikke disse her funksjoner. De kalles ofte for partielle funksjoner, eller nesten funksjoner, eller noe sånt, men de ikke funksjoner I denne forstand. Men har du definisjonsområdet og en av disse 3 måtene å skrive ned funksjonen på, så vet du alt om hva den funksjonen gjør. Så det forskjellige skrivemåter, altså f av x lik y, eller at x sendes til y, eller mappes til y, og da bruker man ofte en sånn pil, som vi så I utgangslogikk, med en liten strek bak. Hvorfor da? Det bare sånn folk har holdt på I mange år. Sånn har det blitt. Det blitt en etablert måte å skrive på, at bare et tall sendes til et annet, eller et element sendes til et annet, eller noe mappes til noe annet.
Bare en bitte liten kommentar på det. Mange av dere jo vant til å jobbe med funksjoner. For dere sier sånne ting som f av x lik x I annen. Det liksom den funksjonen som ser sånn ut. Eller noe sånt. Vi abstraherer nå over det og tenker på hva en funksjon egentlig? Hva det som egentlig gjør at det en funksjon, og hvorfor kan vi kalle det en funksjon? Det det samme som det du allerede kjenner til. Det bare bitte litt mer nøyaktig og bitte litt mer abstrakt. Hvis noen skriver til meg det her, og så sier de dette her funksjonen, hva betyr det? Vel, det jeg nå setter strek under ikke funksjonen. Det jeg setter strek under nå et uttrykk med et likhetstegn som sier at f av x lik x I annen. Funksjonen her, det jo den f-en. Og det ikke den f-en engang, det det den f-en refererer til som funksjonen, som denne mengden av tupler. Det en masse sammenblanding I matematikkbøker, så det, og informatikkbøker også, så bare vær oppmerksom på det, hvor man blander sammen hva som funksjonen og hva som resultatet av funksjonen. Fordi noen ganger så ser jeg noen har skrevet sånn her, funksjonen, og så står det f av, la oss si det står f av a da, og så står det noe mer. Og veldig ofte så refererer f av a til resultatet, av å anvende funksjonen, ikke funksjonen selv. Og så det en måte å skrive på noen ganger at man mener egentlig bare f-en, men så forteller man samtidig at det at den tar et argument som vi ofte kaller for a. Men det kan være veldig forvirrende. Da jeg studerte matematikk, så synes jeg det var en salig sammenblanding av forskjellige sånne skrivemåter for hva funksjonen Og hvis dere har jobbet med derivasjon og sånn, så plutselig så står det noe sånn som dette. Funksjonen f av x, og så plutselig så står det noe sånt, og da det plutselig veldig uklart. Det som står nederst der nå, det resultatet av... Mengden a og b kalles henholdsvis definisjonsområde og verdiområde. Det sa jeg, men det greit å huske. Definisjonsområde og verdiområde. Det den definert på... og det stedet hvor verdiene tas fra. På engelsk så det ofte domain og codomain. Da kommer det to ord som vanlig blander sammen. Det bilde av x under f. Så mengden av alle f av x, slik at x med I det store x, kalles bilde av x. Og hva x nå? Det må være en delmengde av a. Du har hele definisjonsområdet. Her, det a. Du har en funksjon fra a til b. Og så sier du, ok, la oss se på denne mengden her, x. Og så sier du, ja, nå ser vi hva det blir mappet til. Og det du får, det bilde. Du har tatt et bilde på en måte. Det vanlig språkbruk I dette tilfellet. Du tar bilde av en mengde. Så ser du på det. Og det skriver vi som f med firkantklammer, og så x inni der. Jeg kan ta f, og så kan jeg anvende f på, og da bruker jeg de firkantklammene, på en mengde. Kanskje jeg vil anvende den på mengden som består av tallet 2. Og da, per definisjon, så får jeg på mengden av alt som jeg får ved å anvende f på alt som oppi der. Og da får jeg mengden som bare består av, og det bilde av x. Bilde av hele a under f kalles bildemengden. Det ikke så farlig om dere blander det sammen, hvis dere bruker det riktig. Right. Så det noen spesielle funksjoner, og det først og fremst identitetsfunksjonen. Det bare den som returnerer akkurat det samme som det den får. Her har jeg kalt den for id lille a, og den virker på a slik at id a av x lik x. Så da har du med alle tupler på formen xx I den. Og så kommer det en gøy allting, og det at du kan sette sammen to funksjoner. Dette en måte å gjøre eksplisitt på akkurat det dere tror det å sette sammen to funksjoner. For du har en funksjon, f, som går fra a til b, og så har du en ny funksjon som bare tar over, som sender noe fra b til c. Og da det jo veldig intuitivt at du kan sette de sammen til noe som sender noe fra A til C. Og så bruker man ofte den notasjonen der, G ring F, for resultatet av å sette sammen funksjonen. Og G ring F den funksjonen som går fra A til C. Og hvorfor står det ikke I motsatt rekkefølge, spør du? Det også en konvensjon, men den konvensjonen litt fin, fordi F-en står jo helt til høyre, og når det anvendes på et argument x, det står a der oppe, så ser du at f og x ganske sånn nærme hverandre. Så vi skriver om det til g av f av x, og det definisjonen
av det med sammensetning. Så det ikke noe annet enn det, at de står I den rekkefølgen. Og dette kalles da for sammensetningen av F og G. Og så det de tre egenskaper som dere skal kjenne navnet på, og som alltid kommer igjen, både på eksamen og I livet ellers. Så det noen viktige egenskaper en funksjon kan ha. Og de tre egenskapene at en funksjon kan være såkalt injektiv. Og injektiv betyr intuitivt at den en til en. Så hvis du tar en her, så går den til en der borte. Og så tar du en annen, så går den til en annen der borte. Så du kan ikke ha to elementer som sendes til det samme. Når du ikke har det, når den sprer seg på en måte, så den injektiv. En formell måte å skrive det på da dette, for alle x, y, med I definisjonsområdet. Så hvis du har to forskjellige elementer, så må f av dem være to forskjellige ting. Så hvis du har en x og en y som ulike, og så anvender du f på x, og så anvender du f på y, da må du få to ting som ulike. Så du kan aldri kollapse to ting sammen og få den samme tingen fra to forskjellige ting. Da kalles det injektivt. Og så har vi den andre egenskapen, som surjektiv, og et annet ord for det bare på. Hvorfor det, spør du? Nei, sånn det bare, sier jeg. Og det etablert språkbruk på norsk, og det etablert språkbruk på engelsk. På engelsk så det onto. Intuisjonen for alle y I verdiområdet, så for alt her borte som funksjonen går til, så må det finnes noe I definisjonsområdet slik at f av det I definisjonsområdet det I verdiområdet. Med andre ord, alt blir truffet av noe. Det min favorittmetafor for det. Alt blir truffet. Så velger du noe I verdiområdet, så finnes det noe I definisjonsområdet som mappes til det, som sendes til. Du kan bare ta bijektiv, som bare sammensetningen av disse to, at det både og. Det både injektivt og surjektivt. Da det bare en bitteliten ting vi har igjen av kapittel 7, sånn formelt sett, og det operasjoner. Noe av det dere skal lære I dette kurset å klare å si at en funksjon injektiv, og hvorfor den injektiv. Faktisk bevise at den injektiv. Hvordan beviser du at noe injektivt? Når du velger to elementer som forskjellige, og så viser du at det blir sendt til to forskjellige ting. La oss ta et enkelt eksempel på det. Bare la oss ta alle tall. Reelle tall, for eksempel. Og så lager du den enkleste funksjonen du kan komme på med reelle tall. Reelle tall kommatall. Det sånn 2,3 og pi. La oss lage den aller enkleste funksjonen du kan lage. X pluss 1 en funksjon. Altså, funksjonen jo den som inneholder alle tuplene 3 og 4, og 3,1 og 4,1, alle disse tuplene. Men det funksjonen gjør, det å bare plusse på 1. Så spør jeg, det en injektiv? Ja, la oss ta to forskjellige tall. Og så tar du de to tallene, og så plusser du på 1. Plusser på 1 her, og plusser på 1 her. Husk at disse to tallene var forskjellige tall. For eksempel var det 10 og 11. Så plusser du på 1 på hver av de. Får du to forskjellige tall da? Ja. Må du få to forskjellige tall? Ja. Du kan ikke bare kollapse de sånn uten videre. Så den veldig typisk injektiv. Den surjektiv? Det sånn at hvis jeg velger meg et reelt tall, så finnes det noe som jeg kan plusse på 1, sånn at jeg får det tallet? Ja, det nemlig x minus 1. Så hvis jeg sier for eksempel 23, så sier du 22. 22 pluss 1 nemlig 23. Så det finnes alltid noe som plusset med 1 gir meg et tall. Testen for at noe skal være surjektivt uansett hva du velger deg av tall I verdiområdet, så må det finnes noe I definisjonsområdet som mappes til det. Hvis det noe som blir bommet på, så det altså ikke surjektivt. Og så nevnte jeg denne funksjonen x I annen funksjonen, den som ser sånn ut, som dere sikkert har møtt I skolen. Man kan like eller ikke like den. Visste dere at alle parabler formlike? Det noe som man ikke lærer bort I skolen, som irriterer meg at man ikke lærer bort. Så den kurven der, som x I annen bare, sammenligner du den med 2x I annen pluss x pluss 5, for eksempel. De to formelike hvis du bare zoomer inn eller zoomer ut og flytter deg sidelengs. Den ikke injektiv. For det to tall som blir sendt til det samme. 2 blir sendt til 4, fordi 2 ganger 2 4. Minus 2 blir også sendt til 4, fordi minus 2 ganger minus 2 4. Så har du da plutselig to tall, 2 og minus 2, som begge går til 4. Da den ikke injektiv. Den surjektiv? Nei. For det ingenting som treffer minus 2, la oss si. Så
Så du har minus 2 i verdiområdet, men den blir jo ikke truffet av noe. Det finnes ingen x, slik at x I annen gir deg minus 2. I hvert fall ikke for reelle tall. Du sier definisjonsområdet og verdiområdet, mens vi på videregående skole sa definisjonsmengde og verdimengde. Det feil å bruke mengde her? Nei, det en vanlig måte å si det samme på. Helt greit. Definisjonsmengde og verdimengde nesten bedre. Begge deler vanlige. Hva forskjellen sammenhengen mellom verdiområdet og bildet? Bildet alltid en del av verdiområdet. Så verdiområdet det som funksjonen spesifisert for. Det det du har lov til å på en måte returnere av verdi. Så en måte å tenke på naturlig tall på bare å skrive opp naturlig tall sånn. Bare for å minne dere om hva naturlig tall det det som begynner med null, I hvert fall I denne konteksten, og som inneholder 1, 2, 3, 4, 5, 6, og så videre bortover sånn. Og så har vi en funksjon, og den går fra naturlig tall til naturlig tall. Så her nede skal vi også ha naturlig tall. Og så skal jeg lage en funksjon, og det for eksempel funksjonen som dobler. Så nå skal jeg lage funksjonen, og den skriver man ofte da sånn som at f av x lik 2 ganger x. Og det som litt fint nå kan jo jeg tegne en pil, fordi f av 0 lik 0, f av 1 lik 2, f av 2 lik 4, og f av 3 lik 6. Og bare ved å tegne den tegningen, så ser jeg umiddelbart, for det første at den injektiv. Det aldri to piler som går til det samme punktet. Og jeg ser umiddelbart at den ikke surjektiv. Fordi det ingenting som har en pil til 1. Og det kommer heller ikke til å komme det utover. Så hvis for eksempel kommer til 100, så det ikke noen pil fra 100 til 1. Det går ikke. Verdiområdet, eller verdimengden, det alle naturlige tall. Hva bildemengden? På engelsk det range til funksjonen. Hva bildemengden til funksjonen? Det mengden av alle partall. Det det jeg nå setter ring rundt. Dette det som blir truffet av funksjonen. Og det kaller vi for bildemengden. Og det alltid en delmengde av verdiområdet, eller verdimengden. Hva dette ordet bare bilde? På engelsk det image. Vel, hvis jeg velger meg en lite sånn utsnitt her oppe, 1 og 2 bare for eksempel, så bilde, eller image av det, det tallet 2 og tallet 4 og ingen andre tall. Det en delmengde av bildemengden, som en delmengde av verdiområdet. G-ring F akkurat likt F-ring G, og det det ikke. Fordi hvis du har en funksjon fra naturlige tall, for eksempel, til naturlige tall, og så har du en annen funksjon fra naturlige tall til naturlige tall, så spiller det en rolle hvilken rekkefølge du gjør det. Og bare tenk på det. En funksjon jo den pluss med en funksjon. En annen funksjon en gange med 2. Så om du tar et naturlig tall og først pluss med 1 og gange med 2, så det noe annet enn å gange med 2 og pluss med 1. Og derfor ikke F-ring G det samme som G-ring F. Så A for bijektiv, B for injektiv, men ikke surjektiv, C for surjektiv, men ikke injektiv, D for hverken eller, og E for ikke en funksjon I det hele tatt. Hverken surjektiv eller injektiv. Det korrekt. Den jo ikke surjektiv, fordi den treffer ikke disse to her. Det grunnen til at den ikke surjektiv. Den ikke injektiv, fordi denne blir truffet av 2, og denne blir truffet av 2. Ellers så hadde den vært injektiv. Forskjellig funksjon, samme spørsmål. Og A faktisk riktig. Det en bijektiv funksjon. Fordi den både surjektiv, fordi alt blir truffet, og den injektiv, fordi den 1 til 1. Så den på, og den 1 til 1. Det et annet ord for det som veldig vanlig, og det en 1 til 1 korrespondanse. En 1 til 1 korrespondanse. Og sånn det på engelsk, one-to-one correspondence. Ordet one-to-one, eller 1 til 1, bare for seg, betyr injektiv. 1 til 1 korrespondanse betyr I tillegg surjektiv. Hvorfor da? Nei, sånn brukes ordene. Hvilken av disse en funksjon fra naturlige tall til naturlige tall? Ok, nå må vi snakke sammen. A en funksjon fra naturlige tall til naturlige tall? Svarer nei. Og grunnen at I den forstanden så F av
2, det jo da lik roten av 2, kvadratroten av 2. Og hvis man ikke vet hva det betyr, så er det tallet som når du ganger det med seg selv, så får du tallet 2. For eksempel så kvadratroten av 9, det 3, fordi 3 ganger 3 9. Og grunnen til at det da ikke en funksjon, at kvadratroten av 2 ikke i verdiområdet. Det ikke noe der. Sånn at vi får ikke noen verdi for 2 i de naturlige tallene. Så den ikke ok. Hva med B? Hva f av 0? F av 0 da 2 ganget med 0 minus 3. Og det da 0 minus 3. Og det det samme som minus 3. Men minus 3 ikke noe naturlig tall. Fordi naturlig tall begynner med 0. Og vi må få noe som faktisk et naturlig tall ut. Da hadde det vært en funksjon fra naturlig tall til noe annet, for eksempel heltall. Ja. Hva med C? Så det mengden av tupler, slik at xy med, hvor xy naturlige tall, og xy annen lik y. Hva det som oppi den mengden? Vel, oppi den mengden, så kan jeg velge meg, da må jeg velge meg en x og en y, slik at x i annen faktisk lik y, og så må jeg putte det tuplet oppi. Så jeg kan jo putte 0 og 0, det må være oppi der. Og 1 og 1 må være oppi der. Hva med 2,4, det oppi der? Ja, fordi x jo nå 2, og y 4, og x opphøyd i 2, som betyr å gange x med seg selv, det nå 4. Så 2 ganger 2 4, så det må også være oppi der. Hva med 3 og 9? Jeg kan ikke skrive noe annet, jeg må skrive 9, hvis ikke så hadde det ikke vært med her. Og så videre. 4 og 16. Og så spør jeg, det en funksjon fra naturlig tall til naturlig tall? Og svaret ja, det det. Hvorfor det? Fordi for hvert naturlig tall, velg et naturlig tall, så har jeg et verdi som et naturlig tall. For 3 så velger jeg 9, for 4 så velger jeg 16, og så videre. Men for alle tall så finnes det et annet tall. Og det finnes bare ett. Og det ikke en funksjon, fordi hva f av, la oss si f av 3 da? F av 3 ikke bestemt. Det en funksjon fra mengden av 1 og 2 til naturlig tall? Ja, det det. Så hvis jeg hadde skrevet f fra mengden av 1,2 til naturlige tall, så det en helt ok. Fordi for hvert element i definisjonsområdet, som bare 1 og 2, så får jeg et naturlig tall. Helt greit. Og så gjør det litt vondt, fordi det var jo veldig stort verdiområde. Og det gjør ingenting. Det kunne vært reelle tall. Det kunne vært reelle tall, union, naturlig tall, union, et par tegn. Spiller ingen rolle. Det hadde vært en lovlig funksjon. Det samme alternativene som i sted, A bijektiv, B injektiv, C surjektiv. Dette går bra, og da fortjener vi alle, tror jeg, en pause på 15 minutter. Kan du vise noen enkle eksempler på sammensetninger av funksjoner? Det aller enkleste å bare leke seg med naturlige tall. Så hvis f av x lik x pluss 1 på naturlige tall, og g av x lik 2 ganger x, så kan vi sette sammen de på to forskjellige måter, og så kan vi se hva som skjer bare. Så en ting vi kan gjøre jo å ta f av g av, og så da ta tallet 3 da, og se hva det blir. Og så kan vi ta g av f av 3, og så se hva det blir. Og trikset for å ikke gjøre feil, når man gjør sånne ting som det å bare gjøre det steg for steg. Sakte men sikkert, ett og ett ledd. Så vi ser at g av 3, øverst her, som jeg nå setter rød strek under, kan vi erstatte med resultatet av å sette inn x i uttrykket 2x. Så hva blir g av 3? Nå lar jeg f av stå, og så setter jeg inn her det som skal være resultatet der borte. Så når jeg setter inn 3 der for x, så får jeg 2 ganger 3. Dere enige i det? Det kunsten å sette inn og vite hva som plassholder. Fordi g av 3 betyr her at vi skal sette inn 3 for x, og så får vi noe som vi skal regne ut. Og det jeg har gjort der. Så vi får 2 ganger 3. Og så gjør vi det bare sakte, men sikkert. Ikke noe stress. F av 6.
Nei, og det steget der å erstatte 2 ganger 3 med 6. Og nå tar vi det også med ro. Vi sier at hva f av 6? Nei, da setter vi 6 inn for x. Og så får vi 6 pluss 1 som lik 7. På tilsvarende måte så lar jeg g avstå. Så ser jeg på hva f av 3. Og da må jeg se der oppe, det noen plassholder? Ja, x en plassholder. Og da kan jeg sette inn for x, og da får jeg 3 pluss 1. Og ikke begynne å tulle med det nå, og gjøre dem til g av 3 pluss g av 1, eller et eller annet sånt, for det vet du ikke om er sant, eller det samme da. Så vi regner ut først, sånn at vi får 4. Og så har vi g av 4, så da får vi 2 ganger 4, og så får vi at det lik 8. Så ser vi at vi fikk 2 forskjellige svar. Det som står øverst der, det f ring g av 3. Det som står nederst her g ring f av 3. Hvorfor det? Den enkleste måten å tenke på det på bare at den g-en der og den f-en der kommer i riktig rekkefølge. Det en forskjell på disse uttrykkene, for det jeg nå setter 3 streker under her, det en funksjon. Det objektet vi får når vi setter sammen 2 funksjoner til 1. Og det ikke noe sted her oppe, noe annet sted. Så det ikke her. Her det en funksjon, anvendt på ett tall, og så anvender vi en funksjon på det tallet som vi får som svar. Så der det ikke noen sammensatt funksjon, det bare at vi gjør det ene etter det andre. Hva ser vi her? Det en bijektiv funksjon? Det en injektiv, men ikke surjektiv funksjon? Og så videre. Oi, der det litt delt mellom C og E. Da må vi snakke sammen. Den surjektiv. Så en måte å sjekke det på å se om alt har en pil til seg. Og de 5 som jeg nå har satt ring rundt på har alle piler til seg, og det alle sammen. Og så spør vi, den injektiv? Så den jo på en måte litt surjektiv. Så den injektiv, det betyr at vi skal lete etter noe som har 2 piler til seg, sånn som her, og se om det kommer 2 forskjellige ting og blir sendt til den samme. Bare de 3 ringene der viser at den ikke injektiv. Og de som har sett det har da svart C. De har sett, yay, den surjektiv fordi alt blir truffet. Alle har en pil til seg, alle har en innkommende pil i verdiområdet. Men den ikke injektiv, for det 2 som går til 1. Men det dere ikke har sett at det ikke en funksjon en gang. Så det E som det riktige svaret. Og hvorfor det ikke en funksjon? Nei, det på grunn av den der. Den har 2 piler ut fra seg. Og hva betyr det? Så hvordan, bare for å være veldig tydelig på hvordan disse diagrammene tolkes, hvis jeg nå setter 1, 2, 3, 4 og 5 som navn på disse elementene, og her borte 1, 2, 3, 4 og 5, mengden av piler det samme som mengden av tupler. Her har vi da 1, 1, fordi det går en pil fra 1 til 1. Vi har 2, 5, fordi det går en pil fra 2 til 5. Vi har 3, 1, fordi det går en pil fra 3 til 1, men vi har også 3, 2. Og så har vi da 4, 3, bare for å gjøre oss ferdige, og 5, 4. Så dette her funksjonen. Og det som gjør at den ikke en funksjon, det jeg nå har ringet rundt. Fordi det ikke sånn at for 3 så det nøyaktig ett element, slik at 3, det elementet med. Vi har 2. Vi har 3, 1 og 3, 2. Og det ett av kriteriene for at vi faktisk skal ha en funksjon, og ikke bare en relasjon. For dette en relasjon. Det jo en mengde med tupler. Det alt vi trenger for at vi skal ha en relasjon. En binær relasjon en mengde av tupler, hvor ett element kommer fra det ene elementet, og det andre elementet kommer fra det andre. Men det altså ingen funksjon på grunn av dette her. Men man blir fort lurt, og man har ikke god tid, så jeg lar tvilen komme dere til gode. For dere skjønner at det ikke en funksjon. Og tenk på det som en spørrelek. Dette en veldig god øvelse, så hvis dere går sammen i par, jeg skal ikke tvinge dere til å gjøre det nå, men hvis dere går sammen i par, så en av dere tenker på en funksjon, og så kan den andre gjette hva det Og hvordan kan du da finne ut hva funksjonen Da spør du, hva tallet for 0? Og så sier den andre 1. Ja, hva tallet for 2? Nei, det 5. Åja, 5. Hva tallet for 1? Nei, det 3. Hva tallet for 7? Nei, det 15, sier den andre.
Men hva med 100 da? 201, svarer den andre. Hva var 0 igjen? Nei, det var 1. Så du kan ikke svare noe nytt på 0 da. Du kan ikke bare si, nei, det er for verdien til 0, det er 5. Det kan du ikke si. For da du sabotør. Så hvis du skal klare å finne ut at det en funksjon, så må du ha alltid et unikt svar. Så lek den leken, og det veldig lett å lage en funksjon som det nesten umulig å gjette. Funksjonen x lik kvadratroten av x har vel to svar. Så spørsmålet her gjelder da denne her. Ikke dette en funksjon? Og svaret bare nei, det ikke en funksjon. Det en måte å svare på det på. Det noe som ligner veldig på en funksjon. Så her det flere måter å fikse det på. Fordi, og grunnen til spørsmålet da, at vi lærer jo at hvis vi skal ta kvadratroten av 4 for eksempel, så det lik pluss minus 2, fordi det de to tallene som når du ganger det med seg selv, så får du 4. 2 ganger 2 4 enkelt, men det også minus 2 ganger minus 2 også 4, så det også på en måte kvadratroten av 4. Da det flere måter å løse det problemet på. Det ene måten å løse det på å si at verdiområdet består av mengder av reelle tall. Sånn at egentlig så står det ikke her dette her, det står mengden av minus 2 og 2. Så det en måte å fikse det problemet på. Og hva da kvadratroten av 1? Nei, det bare mengden som står av minus 1 og 1. Og hva kvadratroten av 0? Det mengden som bare består av 0. Det en måte å fikse det på. En annen måte å fikse det på å bare begrense seg til positive tall, for eksempel. Si at nå ser vi på funksjonen kvadratrot, som en funksjon fra positive reelle tall til positive reelle tall, og bare kutte ut negative tall. Da det en funksjon på positive reelle tall. Kan du tegne en funksjon som surjektiv og ikke injektiv? Jeg liker veldig godt å tegne først, og så kan jeg konkretisere etterpå. Så dette her en funksjon som nå den surjektiv, ikke sant? Men det ikke en funksjon enda, for jeg må velge en verdi for det elementet her. Og da sender jeg det dit. Så nå ikke den injektiv, så dette 1, 2, 3, og dette la oss si dette A og B. Og nå har jeg laget funksjonen f av 1 lik A, f av 2 lik B, f av 3 lik B. Jeg har ikke lyst til å bare bruke pilene, for det ikke tilstrekkelig å bare tegne en haug med piler i matematikk, hverken på eksamen eller i en artikkel. Du må spesifisere en funksjon presist, så tegningen jeg tegner for å bygge intuisjon primært. Men her ser vi at den surjektiv, fordi A og B har en innkommende pil, men den altså ikke injektiv, fordi disse to blir da sendt til den. En unær operasjon på en mengde, det bare en funksjon fra den mengden til seg selv. Og for eksempel doblefunksjonen, den som gir det dobbelte tallet ut, en unær operasjon. Ordet operasjon betyr bare at det går fra mengden til seg selv. Så har en operasjon på naturlig tall, så betyr det bare en funksjon som tar naturlig tall inn, og som gir naturlig tall ut. Det det vi mener med en operasjon. Det har en sånn lukka egenskap. Det liksom, det går ikke ut av mengden. Så hvis du begynner å ta kvadratrøtter på naturlig tall, så går du jo ut av naturlig tall. For da får du masse andre typer tall. Eller halveringsfunksjonen, for eksempel. Den som tar halvparten av tall. Den liksom ikke en operasjon på naturlig tall, fordi den tar deg ut av mengden. Fordi hvis du tar 3 delt på 2, så får du 1,5, som ikke inne i naturlige tallmengden. Så operasjon betyr bare at du har en sånn lukket verden, hvor alt inni der. Så funksjonen du har gjør bare at du kommer i mengden igjen. Det en veldig fin metafor for ordet operasjon. Det tar deg ikke ut, tar deg ikke vekk fra der du Det trygt. Alt naturlig tall. Det fint. Det en operasjon. Og en binær operasjon det samme. Det en funksjon fra kryssproduktet til A. Og la oss snakke litt om binære funksjoner og binære operasjoner, fordi nå har vi nesten utelukkende sett på funksjoner som bare tar ett argument. Vi tar en x inn, og så kommer det noe ut. Men vi kjenner jo mange funksjoner som tar to argumenter. Pluss et sånt. Pluss en funksjon som tar to tall inn, og som gir ett tall ut. Og hva egentlig det i vår forstand? La oss ta at pluss en funksjon fra naturlige tall til naturlige tall. Nei, det ikke riktig. Den kryss naturlige tall. Det var det jeg skulle gjøre. Det var det som var hele poenget. Dette da på en måte typen til pluss.
Og vi vet hva pluss 2 pluss 3 lik 5. Hvordan skal vi skrive det som en mengde med tupler? Dette tuplet her at 2,3 tuplet returnerer 5 tuplet. What? Sånn må vi skrive det. Det der et element i naturlige tall, krysset med naturlige tall, krysset med naturlige tall. Og grunnen til det at dette elementet kommer derfra, dette elementet kommer derfra, og dette elementet kommer derfra. Og så det en delmengde av det greiene der, som funksjonene. Så en spesifikk funksjon en delmengde av alt det greiene der. Så det vi har i denne plussgreia, hvis jeg skulle skrive ut, hvis jeg skal skrive pluss som en mengde av tupler, så må jeg skrive ned absolutt alt som på riktig form. Så må jeg skrive 0,1 og 1. Og så må jeg skrive 0,0 blir 0. Så det jeg gjør her å skrive ned hva disse blir, disse plussestykkene. Hva blir 30 pluss 4? Nei, det blir 34. Og så fortsetter jeg sånn og skriver ned absolutt alle ting. Fordi når vi bruker pluss og skriver 2 pluss 3 lik 5, så bruker vi infix-notasjon. Hvis vi skulle brukt vanlig notasjon, så ville vi skrevet dette her. Og da ligner det mer på den formen f av x, y lik z. Men det betyr, det jo at dette tuplet her med i den funksjonen. Så det der betyr bare, bare skriver det, jeg skal skrive akkurat det samme igjen, at dette tuplet her et element i pluss. Og pluss plus en delmengde av, og så det nøyaktig det som sto der oppe. Det en delmengde, jeg kan skrive det igjen, bare for å være presis da. Og jeg skjønner at dette her ser håret og vanskelig ut. Men det altså ikke det, hvis man bare plukker det fra hverandre og ser på hva det Fordi, som en analogi, bare tenk på hva den enkleste funksjonen dere vet om, hva det for noe. F av x lik x pluss 1. Det den plusse med 1-funksjonen. Det en funksjon fra naturlig tall til naturlig tall. Så når jeg skriver f av 2 lik 3, så betyr ikke det noe annet enn at tuplet 2,3 et element i f. Så ikke vær redd for at det nå kan være en funksjon g som tar to argumenter. Så g, la oss si at g-funksjonen, den som vi jobbet med nå, det jo bare den som plusser de sammen. Som ikke gjør noe annet enn det. Så g og pluss nå synonymer. Og hvis dere begynner å tenke på hva det som skal stå her, hva det funksjonen går fra og hva den går til, så det ganske lett å se at den går jo ikke bare fra naturlige tall til naturlige tall. Fordi det det plussefunksjonen gjør, pluss 1. Den tar et naturlig tall og gir deg et naturlig tall. Det som pluss 1-funksjonen, men den generelle funksjonen g nå, som plusser to tall sammen, må jo ta to tall inn og gjøre noe med dem. Ikke bare ett. Så dette en måte å skrive det på. Den tar et tuppel av tall inn, og så gir den et tall ut. Gangen binær operasjon? Ja, det det, for tar du to tall, ganger de sammen, så får du et nytt naturlig tall. Hva med dele? Tar du to naturlige tall og deler de, får du da et nytt naturlig tall? Nei. For du kan for eksempel ta 4 og 3, og ta 4 delt på 3, og da ikke det et naturlig tall lenger. Så det ikke en operasjon. Sagt på en annen måte, dele ikke en operasjon. Og mer generelt, en NR-operasjon på en mengde A en funksjon fra A jente til A. Hvor A jente, det det kryssproduktet med alle sammen. En partiell funksjon en funksjon fra en delmengde av verdiområdet til B. La oss si F da, og den går fra naturlig tall til naturlig tall. Og så har jeg bare sagt hva F av 0 og F av 1 Da det en partiell funksjon. La oss si jeg sier at dette 8, og dette 8. Og det alt jeg har spesifisert, da det en partiell funksjon. For da det en funksjon fra en delmengde av naturlig tall, nemlig mengden som består av 0 og 1, til naturlig tall. Og i informatikk så det veldig vanlig at du har funksjoner som faktisk ikke returnerer noe svar.
enten så krasjer det, eller så det en annen grunn til at det ubestemt. Så i informatikk så har vi partielle funksjoner overalt. Så jeg vil bare at dere skal ha hørt det ordet. En metafor som vanlig denne malemetaforen. Så hva en surjektiv maler? Det en maler som maler hele veggen. Og der funksjonen, det operasjon, det det å male. Nå sa jeg nesten operasjon. Så det du tenker på nå om... Og da kan man spørre, hva definisjonsområdet? Kanskje det tid, da. Eller kanskje det sted på veggen. Det mange måter å tolke dette på. Men jeg liker å tenke på noe surjektivt som dekker alt. Så alt blir truffet på veggen. En injektiv maler en som aldri maler på samme sted to ganger. Hvert sted på veggen får litt maling, men ikke mer enn litt maling. Og så det Robin Hood-metaforen og pilbueskyting. Hvis du skyter pil og bue, og en injektiv bueskytter jo en som aldri treffer oppå den samme pilen. Men Robin Hood klarer jo det. Så han ikke injektiv. Enig? Men han surjektiv? Nei, han veldig opptatt av midten, men han treffer ikke alt. Han gidder ikke å bryr seg ikke om den ytterranden her, så da han jo ikke surjektiv. En surjektiv bueskytter vil en som dekker hele blinken med piler. Så jeg synes det gøy å tenke på sånne ting. Hva surjektivt og hva ikke surjektivt? Hvilken av følgende funksjoner ikke en operasjon på mengden av heltall? Mengden av heltall altså minustallene og null og de positive tallene, men ingen desimaltall eller brøker. Det alle de hele tallene, integers. Så hvilken av følgende funksjoner pluss minus gange dele altså ikke en operasjon på disse? Det kun en av dem som ikke en operasjon. Ja, skal vi se? Oi, wow! Hei! Og vi kan allerede mengdelære fra kapittel 1. Nå skal vi snakke om uendelige mengder. Så kort fortalt så det vi skal snakke om i dette kapitlet, det den universelle mengden. Ofte så må vi ha en kontekst. Vi må ha en ramme for hva vi holder på med, som vi ser ting i forhold til. Den universelle mengden en underliggende mengde vi alltid antar eksisterer. Noen ganger det mengden av naturlig tall, noen ganger det mengden av mennesker. Og grunnen til det at vi har komplementet til en mengde, det alt i den universelle mengden som ikke med i den mengden vi tar komplementet av. Så du har en mengde, og så ønsker du det som ikke i den mengden. Så hvis jeg har en mengde med et par tall, da, tallene 1, 2 og 3, og så skal jeg ha det som ikke med i den. Og da må jeg ha en begrensning. Jeg kan ikke si at absolutt alt i hele verden, dere med i den komplementet, og jeg med i komplementet, og alle tall med i komplementet. Jeg må vite hva det negasjon i forhold til. Jeg kan ikke bare si komplementet til en mengde. Og det derfor vi alltid bare antar at vi har en eller annen mengde som universell. Og så kommer det et viktig begrep, det potensmengden til en mengde, og det mengden av alle delmengder av mengden. Hva mengden av alle delmengder av en mengde? Dere vet hva en mengde så la oss ta mengden som består av A og B. Og hva delmengdene av den? Vel, det den tomme mengden. Det mengden som består av A. Det mengden som består av bare B. Og det mengden som består av A og B, som hele mengden selv. Potensmengden til en mengde lik mengden som består av alle de. Det hele definisjonen av en potensmengde. Ferdig! Det alt dere trenger å vite om en potensmengde. Så vi kommer til å gjøre ferdig dette kapitlet nå på 3-4 minutter til. Så kort dette kapitlet, men det mye spennende der likevel. Kardinaliteten til en endelig mengde bare antall elementer i den. Har du en mengde med 5 elementer, så sier vi at 5 kardinaliteten til den mengden. Og det det vi mener med kardinalitet. Og nå skal vi gi en definisjon av hva det vil si at to mengder har lik kardinalitet. Så du en mengde, og jeg en mengde. Og lik kardinalitet jo veldig enkelt. Hvis de endelige, hvis du 5 og jeg 5, så har de lik kardinalitet, fordi kardinaliteten 5. Hvis du har 10 og jeg 10, så det greit, men hva hvis de uendelig store? Hvis du har naturlige tall, og jeg har naturlige tall, eller du har naturlige tall, og jeg har oddetall, eller et eller annet sånt. Så trenger vi et kriterie for å si om disse mengdene like store. Og her kommer da definisjonen. Vi skriver
at kardinaliteten lik på denne måten, og definisjonen at det faktisk bare finnes en bijeksjon fra den ene til den andre. Hvis du har en mengde, og jeg har en mengde, og vi kan lage en funksjon som en bijeksjon mellom elementene I mengdene, da vi ferdige. Da de per definisjon, fordi det sånn vi har definert lik kardinalitet, like store. Og så skriver vi det sånn der, selv om de uendelig store. Og dette gøy, fordi nå har vi et kriterie på uendelige mengder som sier noe om størrelsen på dem. Og denne definisjonen ganske fersk, den bare 100 år gammel. Før, for 100 år siden, så var det mye rot I matematikk. Det var mye kontroverser, og det var mye rart som ble sagt om uendelighet. Og det ble ryddet opp I av Cantor på begynnelsen av 1900-tallet, ordentlig. Og det den definisjonen vi bruker I dag. Og nå kommer jo da spørsmålet, hva vil det si at en mengde mindre enn en annen? Og her definisjonen av det. Hvis det finnes en bijeksjon fra M til en delmengde av N, hva det? Her M, her N. Og så står det, det skal finnes en delmengde av N. Da symboliserer jeg det med en sånn del inni der. Og så skal vi ha en bijeksjon mellom M og N. Hvilken av disse størst? Nei, det nå N, fordi N har noe mer enn det som med I den bijeksjonen. Ser dere det? Det liksom noe, det et område her som bijeksjonen ikke treffer. Så hvis det finnes en bijeksjon fra M til en delmengde av N, så sier vi at M har kardinalitet mindre eller lik N. Og så skriver vi det sånn her. M har kardinalitet mindre eller lik enn sånn her. Selv om de uendelige, så går altså det. Det betyr bare at det finnes en bijeksjon. Så hvis noen av dere, hvis noen får I oppgave på eksamen eller andre steder, vis at denne mengden har mindre kardinalitet enn denne mengden her. Da må dere finne en bijeksjon. For det som definisjonen. Så når dere skal bevise ting, så det alltid definisjonene som forteller dere hva dere skal gjøre. Det ikke sånn at dere skal vente på sånn guddommelig inspirasjon. Sånn, bevis at, ok, jeg klar. Og så bare vente på det. Og så vente på den ideen. Det ikke sånn vi beviser ting. Vi ser bare på definisjonen. Så hvis du skal bevise at en mengde har kardinalitet mindre eller lik en annen, så må du si, ja, da må vi finne en bijeksjon. All right, la oss lage en delmengde av N. Og så la oss lage en bijeksjon, og ferdig. Nå kommer definisjonen av at en mengde tellbar. Hva vil det si? Det vil si at den endelig, eller at den samme kardinalitet som naturlige tall. Hvis den samme kardinalitet som naturlige tall, så betyr det, hva da? Det står der oppe, da finnes det en bijeksjon mellom elementene I mengden og de naturlige tallene. Hva betyr det? Det betyr at alle elementene I mengden min har et naturlig tall. Det det som det I bijeksjon med. Så hvis jeg har naturlig tall her, og en mengde her, og jeg har en bijeksjon mellom dem, så har jo alle disse elementene vært sitt naturlige tall. Dette her 4, dette 5, dette 12, dette 3. Da har jeg nummerert dem. Vi har telt dem opp, og da mengden tellbar. Så det sånn at noen mengder ikke tellbare. For eksempel så går det ikke an å gjøre det med reelle tall. Hvis du tar mengden av desimaltall her, og du tar mengden av naturlige tall over der, så går det ikke an å lage en bijeksjon mellom dem. Vi kan bevise matematisk at det ikke eksisterer noen bijeksjon mellom disse to mengdene. Og de har da altså ikke samme kardinalitet. Men naturlige tall har jo mindre eller lik kardinalitet enn reelle tall, fordi det finnes en delmengde av reelle tall som det en bijeksjon med naturlige tall med. Og det bare de naturlige tallene selv. Det altså overtellbar dersom den ikke tellbar. Hva hvis du tar I definisjonsområdet alle reelle tallene, og I verdiområdet de naturlige tallene, alle desimaltallene, men alle desimaltallene det samme som de reelle tallene. Det en annen måte å si det på. Så noen ganger sier jeg reelle tall, noen ganger sier jeg desimaltall bare for å være uformell, men det det samme. Ja. Så hvis du hadde gjort det da, og laget en funksjon fra reelle tall til naturlige tall, så ville du ikke klart å lage en bijeksjon I det hele tatt. Fordi du hadde ikke klart å lage en injektiv funksjon. Det ville alltid vært to reelle tall da, som treffer det samme naturlige tallet. Men dette ikke noe som dere skal bevise. Dere må ta mitt ord på det. Det går bitte
bitte litt utover pensum, men dere har et annet bevis I boken som ligner veldig, veldig, veldig. Og det det siste punktet her, det et sånn diagonaliseringsargument. Det en veldig elegant bevismetode vi bruker for å bevise at det finnes mengder som ikke tellbare. Og det vi da beviser ikke tellbart, det mengden av uendelige bitstrenger. Her noen vanlige feil som jeg vil at dere skal tenke på. Det altså vanlig å glemme den universelle mengden. Det alltid en underliggende universell mengde, og det fort gjort å bare gjøre feil fordi man ikke tenker på det. Og det lett å gjøre feil om hva som elementer I en potensmengde. Så en potensmengde en mengde av delmengder av en mengde. En potensmengde en mengde av delmengder av en mengde. Det mengden av alle delmengder. Det for eksempel slik at den tomme mengden alltid et element I en potensmengde. Så hvis du tar potensmengden av hva som helst, så får du med den tomme mengden, og du får med mengden selv. Så hvis jeg tar potensmengden til x, så vet jeg plutselig flere ting om den. Det ene jeg vet at den tomme mengden et element I den. Jeg vet at x selv et element I potensmengden til x, og det på en måte det minste og det største elementet. Og så har du med alle andre elementer også. I potensmengden til x. Det derimot ikke alltid slik at mengden av den tomme mengden et element I potensmengden. Så hvis jeg tar potensmengden til en mengde med a og b, la oss si a, b og c da, da får jeg en masse greier, ikke sant? Jeg får en mengde, og så får jeg alle delmengdene inni her. Jeg får den tomme mengden, jeg får mengden av a, og så videre. Den største mengden som inne her, det den som inneholder alt. Den også der. Så må jeg ha klammer her også. Ingen steds inni der, så finnes det elementet her. Så det elementet der ikke inni der. Den tomme mengden, den der, fordi den står der. Det bare en annen måte å skrive det samme på. Bare ikke blande sammen det. Her står unntaket da. For at det faktisk skal være tilfelle, så må det tomme mengden være et element I den underliggende mengden. Så her kommer litt sånn der... akrobatikk, mengdelære akrobatikk. Hvis jeg tar den potensmengden til mengden av den tomme mengden, hva får jeg da? Det dette jeg mener med akrobatikk, for det så mange måter å gjøre feil på. Hva får jeg da? Vel, det mengden av alle delmengder. Mengden av alle delmengder. Fint, så jeg skal lage en mengde her. Så gi meg en delmengde av mengden av den tomme mengden. Den tomme mengden alltid der, og hele greia selv må også være med, for alt en delmengde av seg selv. og det hele greia. Dette her potensmengden til mengden av den tomme mengden. Og så spør du kanskje, fordi du nysgjerrig student, og synes at dette her veldig gøy, hva potensmengden til den tomme mengden? Vel, det mengden av alle delmengder av den tomme mengden, så hva det jeg skal ha inni her? Det kun én delmengde av den tomme mengden, og det den tomme mengden selv. Så det litt sånn akrobatikk. Det bare å følge definisjonen. Her noen tips og triks. Tenk på tellbare mengder, som mengder som kan telles opp. Det vi mener med tellbar bare at det mulig å sette merkelapper på elementene. Så du kommer med en mengde, så kommer jeg med første merkelappen, det tallet 1, andre merkelappen tallet 2, tredje merkelappen tallet 3. Dette kommer vi til I kombinatorikkapitlet, men det alltid to opphører I n elementer I potensmengden til en mengde med n elementer. For å finne potensmengden til en mengde, må du huske å ta med alle delmengdene. En måte å sjekke at du har fått med alt på å bare telle dem. Og hvis du da ikke får et tall som to opphøyd I jente, så har du enten tatt med for få eller for mange. Hva to opphøyd I jente, sier du? To opphøyd I jente, det to ganger to ganger to ganger to, en ganger. Og disse tallene forekommer så ofte I informatikk at man bare plutselig vender seg til dem. Og så kan man alle to potensene opp til veldig store tall. Jeg kan de opp til sånn 14, og så begynner jeg igjen på 63. Så hvis noen vil vite hva to opphøyd I 64 det faktisk. To oppi det 64 så må dere bare spørre. For det er en nøtt. Har dere hørt om riskornet og sjakkbrettet? Det en sånn veddemål mellom en konge og noen. Og så sier denne noen at det jeg vil ha hvis jeg vinner, det så mye ris du får på dette sjakkbrettet. Så du skal legge ett riskorn på den første ruten, og så skal du legge dobbelt så mange riskorn på den neste ruten, to. Og så kan du legge dobbelt så mange på den neste ruten, det 4. Og kan du legge dobbelt så mange på den neste ruten, det 8. Og så kan du bare fylle opp sjakkbrettet, og så mye ris vil jeg ha. Sier kongen, ja, det kjempefint. Så det skal du få. Og så vinner da vedkommende, og får masse ris. Problemet bare at det så mye ris, at det liksom større enn hele jordkloden. Og det 18.446.744.073.709.551.615 riskorn. Ikke spør meg hvorfor jeg vet det, men det bare vet jeg. Og det da en toerpotens. Det jeg sa nå var to opphøyd I 64 minus 1. For du hørte kanskje at det sluttet med
5. Jeg har lyst til å bare nevne dette Chomp-spillet. Det står også I boken. Det kanskje ikke så spennende, men det handler om sjokolade, så hvorfor ikke? Og det handler litt om uendelighet. Chomp et spill som ble funnet opp av David Gale ved University of Berkeley på 80-tallet. Og du spiller om en sjokoladebit. Og spillet går sånn her. At den nederste biten der, den røde, den giftig. Spiser du den, så dør du. Og nå skal du, som blå, bare velge deg en rute. Og så spiser du alt som til høyre for og over den ruten. Så det blir jo da de to bitene der. Og så spiller grønn, og grønn velger da den ruten der, midt I, og spiser alt det som nå hvitt. Så da får grønn spise både den, og den, og den, og den. For det de som igjen. Og så sier blå, ja, da tar jeg den, og spiser opp de to, den og den som igjen. Altså den der og den der. Og så sier grønn, fint, da tar jeg den. Og så sier blå, ja, da spiser jeg den. Og da må den grønne spise, for det det som leken, du må alltid spise. Og da dør grønn. Og så spiller de igjen da. Blå gjør sånn, grønn gjør sånn. Ja, grønn føler seg litt truet nå, ut på kanten. Og blå tar den, og grønn tar den, og blå tar den, og grønn dør igjen. Det alltid mulig for spiller 1 å vinne. Her trikset for å bevise det. Her beviset for det på 10 sekunder. La oss anta at spiller 2 kan vinne. Nå skal vi lure spiller 2, og så spiller 1 her. Og la oss si at spiller 2 nå gjør noe. Spiller 2 bare sier, ok, da tar jeg den, og så fortsetter vi. Og så sier jeg, vet du hva jeg skal gjøre da? Da skal jeg bare være spiller 1 og begynne der. Så jeg stjeler argumentet fra spiller 2, og så bruker jeg det, og så vinner jeg. Dette et argument for at det alltid mulig for spiller 1 å vinne. For jeg bare gjør det som spiller 2 ville gjort for å vinne, hvis spiller 2 hadde kunnet vinne. Og dermed vinner jeg som spiller 1, alltid. Det som problemet at det ingen som har noen vinnestrategi for dette spillet. Vi vet bare at det finnes. Så dette et ikke konstruktivt bevis. Det et bevis, men det ikke konstruktivt, for jeg har ikke noen vinnestrategi. Det ingen som vet hvordan man skal vinne dette spillet. Men jeg vet at den første alltid kan vinne. Så dette et eksempel på noe vi kan bevise matematisk, som ikke gir oss noe konkret. Vi har ikke noen strategi, men vi vet at den finnes. Og vi kan bevise at den finnes på denne måten som jeg gjorde nå. Jeg beklager, det ett minutt over tiden. Ha en god helg. Vi ses neste fredag og kom hit på onsdag, for da Andreas her.